Dette er en video. Dette er en video. Video McDonald's. Video. Oi. Oi, oi. Så det er godt. Ja, vi befinner oss hjemme hos meg. Jeg har endelig kommet meg hjem til Fredrikstad i dag. Denne byen fra som alle vet om. Fra Møre og Romsdal, så det har vært i litt av rundegående si. Fra Røre og Momsdal. Leda. Ja, kjempemorsomt. Jeg er jo så funny. Det har jeg fått høre. Folk har sagt jeg er veldig funny. Vi har en liten sip av denne. Er det mora di som sier det, eller? Mamma sier mye rart. Jeg skal kjøre deg hjem etterpå, ja. Så, Ja, ta en sip da. Det blir en morsommere tur. Ja, for deg, ja. Deg også. Det blir jo litt morsomt å kjøre. Kanskje det blir kjører. Brått gir på haken en slange. Vi slanger, ass. Vi spaker, ass. Vi nipper, ass. Vi gir på haken. Ok, det er en meningsfull video, men jeg synes du skal legge ut den her på bloggen din, for nå er det lenge siden du har blogget. Jeg tar denne her fra moren din sin røykpakke. Tenk på det, du. Tenk på det, du. Tenk på det. Tenk på det. Det er så mye man kan tenke på. Tenk deg, hva har du tenkt på de siste tuva? Jeg har tenkt på at endelig har fått håret mitt rødt igjen. Rødt? Det kan man bare rett ut. Rødt! Og rødt som vinen. Rødt som vinen, rødt som vinen. Ja, det er ingen som ser det. Se litt. Se litt. Man ser det man vil se. I forhold til mitt så ser du at det er rødt. Vi er røde. Ok. Jeg har sett noen som kan sånn partytriks, at de kan hele kjeften rundt som en løvingsgass. Jeg kan ikke det. Det er et dårlig partytriks, for det er egentlig ikke så kult å kunne det. Hva er det beste partytriks du noen gang har sett? Jeg har ikke sett så mange partytriks. Det må være mine egne. Det må være da jeg dro ned buksen til en ku, og kuen slikket meg bak. Jeg kan dette. Jeg kan dette. Jeg klarer det i tillegg. Klarer du dette? Det ser ut som jeg har skikkelig gamle hender. Oh my god. Det ser ut som jeg er 80 år gamle. Mine er jo skikkelig skrukket da. Ja, men de så sånn ut her nå. Se her. Det er jo kjempemarkert. Det var jo ikke så ille i virkeligheten. Jeg har noen sjukkekorte. Sjukkekorte? Se på disse sjukkekorte. Sjukke. Mine hender, vet du hva? Av en eller annen grunn så tenker jeg på, når jeg ser på hendene mine, så ser jeg på meg mandarin. Om man holder en mandarin. Jeg vet da faen hvorfor jeg tenker det, men det var et eller annet som tilsier at det her, hendene mine, mandarin. Tenker jeg mandarin. Sånn er det da. Spennende, spennende. Jeg tror vi avslutter den her. Og så skal vi komme tilbake med en video hvor vi kanskje har tema å snakke om. Men tema er for tapere. Er vi tapere? Nei, vi er vinnere. Ja, vi har buksa før av pinner. Så vi vant pinnestafetten! Yay! Penne! Penne! Tommelpenn! Tommelkuk. Nei. Tommelpenn! Jeg sa ikke kuk. Jeg sa... Hei, andre jager. Ja. Ja, jeg skulle ikke ta litt tunger, men... Vet du hva, jeg er på jobben min, vet du hva han gjør? Nei. Han er så rar. Han er polsk. Sikker på at det er han som er rar, da? Ja? Ja, nei, jeg kan ikke sikker på det. Ok. Men han kom bort til meg, så bare sånn bare, hey, Rob, for han snakker engelsk, ikke sant? Han er polsk, og snakker engelsk, så sier han sånn her. Hey, Robin, look at me. I'm blue, dabba-dee, og så bare stå, og så bare, late meg leve, vet du. Og så går han om dagen, så bare, hey Robin, look at me. Så gjorde han sånn. Jeg bare, han har begynt å gjøre det hele tiden, sånn her. Jeg kan si jeg kjenner meg igjen. Men han er sånn 35 år gammel, har barn og kone. Hadde han vært 12 år gammel, så hadde jeg skjønt det. Jeg kan si jeg kjenner meg igjen. I det å ta på siden måtte late som jeg ler. Med andre. Ta ikke den, da. Vi spyr ass. Vi spyr ass. Vi brekker ass. Vi røker ass. Og vi ordner ass. Ja. Og melder ass. Oi, populær. Vi sms ass. Hva står det der? Jeg fikk en sms-melding, ja. Si ifra hvis du har tid da, vet du. Jeg er populær, Alve. Møte meg. Hvorfor får ikke jeg sånn, da? Hvorfor kan ikke jeg bare si ifra hvis du har tid, Robin? Jeg har alltid tid.
Neida. Det er veldig hyggelig da. Takk. Det er trivelig, trivelig. Vi trives. Vi trives, vi melder oss. Vi har oss, vi kommer tilbake oss med oss temas. Jeg er glad på dine vegne. Oh. Det er sånn de tror vi snakker i Fredrikstad. Vi, ja. Vi preker oss, ordner oss, bla, ok, det var kanskje vi riktig, gjør, men... Vi gjør faktisk det, vi snakker sånn. Ja, men det er ikke asset, vi spiser oss, vi... Vi gjør det. Du, ja, ok, vi gjør det. men vi gjør det bare for å gjøre litt et poeng ut av det. Bare, jeg sa til Robin i sted, bare jeg kommer med toget, han bare, vi toges, altså... Og det er bare vi som sier. Ja. Ingen andre. Vi tåger. Ingen i hele verden. Det er bare vi. Vi Oslo SS, sa jeg da. Vi brødskives. Vi spor 2, ass. Det er spor 11 til Fredrikstad. Nei, men jeg var... Nei, det er det ikke. Jo, 19. Ja, men jeg kom fra Lillehammer, og det var spor 2, ass. Ja, men hvis man skal ta spor til, fra Oslo til Fredrikstad, så er det spor 19. Ikke kvaruler, vær så snill. Ikke den tonen til meg, frue. Ikke tonen til meg. Var det en tone? Jeg hører ikke den tonen. Var det en tone? Oi, nå går maskinen på reservebatteri, og det gjør du også, tror jeg. Så, det verste jeg har hørt. Men da snakkes vi. Ja. Ha det, bloggen. Toodaloo.